Her er Jonny. Hans Ole, hvordan går det? La oss sette et smil på det fjeset. Regel nummer én for psykologtimen er ikke snakk om psykologtimen. Regel nummer to for psykologtimen er ikke snakk om psykologtimen. Jeg er psykolog, og han er pasient. Dette begynner å minne meg om en litt sånn Woody Allen-greie. Men her sitter jeg og kaster bort tiden din uten at du vet hvorfor. Skulle nesten tro jeg var Jon G. Bernander på nyttårsaften. Jeg ser døde mennesker. Snakker du til meg? Snakker du til meg? Snakker du til meg? Hvem snakker du til meg? Gjør ikke det, vet du. Mamma Mia snakket til meg. Hun sa alltid at livet er som en konfekteske. Kult, kult, kult. Jeg har fått en ny venn. Ekte eller fantasivenn? Det er greit det. Da jeg var på din alder hadde jeg også en fantasivenn. Ja, men det var ikke den døde bestefaren din. Kjenner du ham? Han er ikke fremmed. Vi har møttes før. Når da? En gang i en drøm. Jeg drikker milkshaken din. Hvorfor drikker du milkshaken min? Hvorfor skulle jeg drikke milkshaken din? Jeg vet ikke. La oss sette et smil på det fjeset. Si det. Nei. Regel nummer én for psykologtimen. Si det. Fordi... Snakker du til meg? Fordi vi er samme person. Stemmer. Wow. Jeg føler meg så... ubetydelig. Du har gjort et gjennombrudd. Har jeg det? Du er ubetydelig.